Ja, mitt spørsmål som opprinnelig var adressert til kulturministeren, som jeg da forstår skal besvares av kunnskapsministeren, det lyder som følger. Regjeringen har ved gjentatte anledninger siden 2005 understreket hvor viktig kulturskolene er, og at regjeringen vil satse på kulturskolene. I punkt 4 i Kulturløftet står det blant annet, sitat, «Det skal gjennomføres et kulturløft slik at alle barn som ønsker det, får et kulturskoletilbud av god kvalitet til en rimelig pris», sitat slutt. Fortsatt står om lag 30 000 elever på venteliste, og prisen er opp mot 4.500 kroner i skolepenger. Hvilke tiltak vil statsråden iverksette for å oppfylle løftet om et kulturskoletilbud til alle som ønsker det? Kunnskapsministeren Kristin Halvorsen. Kulturskolen er en av de viktigste arenaene for å gi alle barn en likeverdig mulighet til kulturaktivitet og til å utvikle sine kunstneriske ferdigheter. Regjeringen bevilger øremerkede midler over Kunnskapsdepartementets budsjett og styrker kulturskoletilbudet. Kulturløftet 2 er som kjent en 4-årssatsing, og målet er at alle barn som ønsker det skal få en kulturskoleplass i 2014. I budsjettet for 2010 så er det bevilget 40 millioner kroner fra Kulturløftet 2 som en øremerket satsing og som et stimuleringstilskudd til kulturskoler og kulturaktiviteter i skolen. Midlene skal gå til forsøk med ulike modeller av kulturaktiviteter. En del av midlene skal benyttes til modellforsøk, der kommuner og organisasjoner skal kunne søke midler for å legge til rette for et mangfoldig kulturtilbud eller kulturskoletilbud for elever på 1. til 4. trinn. Direktoratet skal legge fram forslag til fordeling av midlene for Kunnskapsdepartementet innen 1. september 2010 og utbetale tilskudd i henhold til retningslinjene innen 1. oktober 2010. Kriteriene for tildeling av midlene er nå til vurdering i departementet. Vi ønsker gjennom Kulturløftet 2 å bidra til at langt flere barn og ungdom kan få tilgang på et godt og fungerende kulturskoletilbud. Kulturskoleutvalget som ble nedsatt i år vil se nærmere på aktivitetenes kvalitet, pris og tilgjengelighet. Utvalget vil også vurdere hvordan kulturskolens aktiviteter bedre kan samvirke med den eksisterende undervisningen i de praktisk-estetiske fagene og tilbudet fra den kulturelle skolesekken. En hovedmålsetting for utvalgets arbeid er å synliggjøre ulike alternativer som sikrer et forsterket, mer kulturelt mangfoldig og likeverdig kulturskoletilbud for flere barn til en rimelig pris. Og Kulturskoleutvalget skal levere sin innstilling den 23. august i år. Sanner til oppfølging. Ja, jeg er jo glad for å kunne konstatere at statsråden og jeg åpenbart er enige om hvor viktig kulturskoletilbudet er. Men jeg må få lov til å minne om at dette er jo ikke noe nytt løfte fra regjeringen, at man skal sikre alle barn som ønsker det et kulturskoletilbud. Og statsministeren var særdeles tydelig på dette i valgkampen, hvor han blant annet til Bergens Tidende uttalte, sitat, «Alle skal få et tilbud om kulturskole», sitat slutt. Og jeg må da få lov til å gjenta mitt spørsmål, nemlig hvilke tiltak vil bli iverksatt for å sørge for at den køen på 30 000 barn som ønsker et kulturskoletilbud kan gå kraftig ned, og at man sikrer alle som ønsker det et reelt tilbud. Det spørsmålet har jeg jo svart på, både fordi dette er en del av Kulturløftet 2, fordi vi er i starten på en stortingsperiode som varer i 4 år, så statsministeren har sine ord i behold, fordi vi nå jobber for å finne ut av hvordan vi kan koble dette tilbudet tettere på for eksempel skolefritidsordningen, sånn at det kan være et tilbud som barna får rett etter skoledagen, og som vil øke tilgjengeligheten for de fleste. Som kjent så var det Bondevik II-regjeringen som avviklet de øremerkede tilskuddene til kulturskolen. På det tidspunktet hadde vi en makspris på 1600 kroner. Da føyk prisen kraftig til værs, men de undersøkelsene vi har gjort senere viser at det var da hoppet kom. Og utover det har man stort sett holdt det prisnivået som da ble innført fra 2004.
Det betyr at noen tilbud, stort sett de som er én-til-én-undervisning, kan være veldig kostbare. Det som er veldig gledelig med kulturskolen, det er at det er flere barn nå som får plass i kulturskolen enn før. Men likevel er det flere som stiller seg i køen. Så jo flere som vet om det, jo flere ønsker det. Jeg må få lov til å minne kunnskapsministeren om at nå har den rød-grønne regjeringen sittet i snart 5 år. Så må det kanskje bli slutt på at man fortsatt skylder på de som satt før, og at man begynner å ta ansvar. Nå er prisen opp mot 4.500 kroner, og nå står det 30 000 i kø. Nå er det på tide at man tar ansvar og sørger for at de løftene man har gitt faktisk blir oppfylt. Jeg vil da utfordre kunnskapsministeren i forhold til de mange frivillige og private aktørene som også kan være med på å utfylle dette tilbudet. For jeg mener det må være helt sentralt at man spiller på alle gode krefter for å kunne gi alle barn et godt tilbud. Kommunen spiller en viktig rolle gjennom sitt kulturskoletilbud, men jeg mener at de frivillige organisasjonene og private aktører også må kunne være en del av kommunens samlede tilbud gjennom en kvalitetssikring fra det kommunale kulturskoletilbudet. Vil statsråden åpne for at også de private aktørene kan få andel av tilskuddsordningene, så lenge dette da kvalitetssikres av kommunens kulturskoletilbud? Kulturskolene er ikke lenger et øremerket tilskudd. Kulturskolene er en del av kommunenes rammeoverføringer. Det innførte regjeringen Bondevik II. Jeg må nesten legge ansvaret der, selv om det er en stund siden. Og det var da det store prishoppet på kulturskolen skjedde. Nå skal det sies at kommunene har prioritert kulturskolene etterpå, fordi undersøkelser viser at bevilgningene til kulturskoler har gått opp. Det er ingenting i veien for at kommunene kan benytte private til å gi et kulturskoletilbud. Det som står i opplæringsloven paragraf 13-6, det er at alle kommuner skal alene eller i samarbeid med andre kommuner ha et musikk- og kulturskoletilbud til barn og unge organisert i tilknytning til skoleverk og kulturlivet ellers. Så sant det er oppfylt, så er det ingenting i veien for, hvis kommunen ønsker det, at det er private som kan gi kulturskoletilbud.